Hei så folkens. Superklipp her, og hjertelig velkommen til en ny video. på kanal. I dag så er det bare at jeg skal bare si at jeg skal streame på Twitch.tv slash Superklipp. Så link i beskrivelsen. Jeg skal ta og streame GTV. Jeg håper så mange ut av dere har lyst å komme og se på. Så ja, jeg starter nå. Ses der.